jag visar på mandag. Stort bälte för en gång han dansar vals. Ja, han tog livet av Victoria. Kom hem, förklarte Christiania. Kom her, konstabel, er det 1000 spänn jeg har spart. Og gjør meg kornar, og gjør meg en snart. Sven kornar var i aviser på mandag. Jeg har hørt han har kjøpt en pekinese. Han var ikke sett i så mange en ting. Jeg har hørt fra helvete til Tensing. Du gjorde enkelt for oss. Vi tar siste stikk for Sven. Vi har ditt fingeravtrykk. Jeg vet hva du har i vente. Vet hva du har i vente. Vet hva du har håpet på. Vet hva du har i vente. Du har en pipa. Du tror han er du følger med. Du følger ikke den pipa. Han er smart. Vi spiller poker med revolver. Har fin respekt for hvem er grenser. Nå skal du danse til pipa. Til du følger. Ja, du skal danse rumpa til du. Skal danse rumpa til du dør. Godt det skal bli i himmelen. Jeg håper du følger henne før du går i seng. Det kan bli varmt der nede. Det kan bli varmt der nede. Sen, det kan bli jævlig varmt der nede. Du går ned enten du vil eller ei. Det hjemme som skal vise deg vei. For Gud er min far. Vet hva du har i vente. Vet hva du har i vente. Vet hva du håper på. Vet hva du har i vente. Du har en pipa. Du tror alle du følger meg. Følger ikke den pipa om det smalt. Vi spiller poker med revolver. Og min respekt for Fredrik Melzer. Nå skal du danse til pipa. Tänk Sven, kuka.